雪。Gärd försvant. Är detta den här? Jag hatar det här. Jag hörde någon. Hjälp. Jag följer kraschar in. Jag följer gått 3 mil. Au, der var den. Den jeg ventet på. Er det noen her oppe? Eller her? Nei. Au. Au. Er det noen her? Det er noen her, er det ikke sant? Jeg kjenner det hele rist. Vær så snill, jeg har forærningen her. Au! Er det sånn stubbekant her borte? Mm-mm. Åh. Filly, jeg skjønte deg. Ja, hallo da. Jeg skulle svare da, sånn at jeg glemmer noe. Ja, men jeg hadde ikke funnet deg, hvis du ikke hadde rørt deg. Ja, men jeg ville jo være hyggelig. Ja. Så jeg kommer til det klassetativet igjen. Så det ikke... Selv. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Åh, shit. Blir du med da?
Er det inn? Hei. Ah. Jeg vet ikke om det begynner å regne. Iselin? Hæ? Hvem var det? Iselin? Mm-hmm. Ok. Har jeg funnet deg? Da er det noe som kastet. Er det deg? Ja, og jeg er på huska. Hvis du hører huska, så er det bare meg. Åh. Jeg sikkert gjemmer seg midt på bana eller noe sånt. Følg gjerde. Hvilket gjerde? Gjerde som du følte i sted. Er det et hint? Ayla. Du ser meg? Nei! Kan noen gjøre sin til her igjen? Altså, jeg bare føler at jeg er så fin rønne. Jeg følte jeg i sted, jeg fant ingenting. Jo, du bare gikk rett forbi det. Men forbi, altså på denne siden? Nei. Mm. Her inn. Du gikk rett på min i sted. Hun lå der hele tiden. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 16, 17, 18, 19, 20. Hva er det du er redd for? Nei, jeg vet ikke. Kanter? Det er bare flatt. Det er en kant der borte. Den er langt borte. Samme det. Den er borte. Du kan ikke gå rundt, Philip. Ikke nok. Thank you.
Thank you.